jern, den tygges en salamander? Det er salamander uten A. Fjern tyggisen? Det er nikotintyggegummi. Det har sluttet å røyke, så jeg må... Fjern den nå! Ja. Og fortsett. Nei, det var... En helt vanlig 17. mai. Fint vær. Ingen stod rundt og multe. Kjøpte iskrem. Stoppet noen fulle russejenter. Hei, stopp! Er du beruset? Kom til poenget. Gunnar. Hesten min. Han oppførte seg veldig merkelig. Gunnar! Ikke klo på meg! Han rikket foten, altså. Og? Han falt om. Hva faen? Gunnar! Går det ikke bra med det? Gunnar! Det er salamander. Jeg sjekket manualen. Rutine ved skadet dyr. Vurdere dyrets tilstand. Dersom dyret tydelig lider, må avliving skje umiddelbart. Avliving? Gunnar! Trekk til denne. Da må jeg avlive. Du skjøt hesten. Gunnar. Hesten! Jeg prøvde bare å gjøre det som var riktig. Gunnar. Hei, Gunnar. Har du den her, så gjør den her også forsvinner. Skjøt hesten, slo den med en tuba og rygget over den med bil. Jeg vet at vi ba dere politifolk om å bli litt mer synlig i gatebildet, men det var ikke akkurat dette vi ba om. Vet du hva som er det enkleste å gjøre her? Det er å si at du har sparken. Og derfor gjør jeg akkurat det. Du har sparken, salamander. Du vet, det ønskelige hadde vært at jeg kunne avskjedige deg med en gang, men etter reglene som kom i 2001 har alle yrkesgrupper, inkludert politiet, rett på 3 måneders oppsigelse. Ok. Men siden du nå en gang er en vandrende PR-katastrofe, så kan vi selvfølgelig ikke beholde deg her. Og du kom dessuten inn der via utlendingskvoten. Så... Ja, uansett. Helfjord? Helfjord. Hva er Helfjord? Det ligger helvetes langt oppe i nord. Og du har å melde deg i Helfjord innen 24 timer, salamander. Og der skal du være i 3 måneder og være lensmann. Og så er du ferdig, og jeg skal aldri se deg mer. Men hva med om jeg gjør en god jobb der oppe? Det kommer ikke til å skje. Du som er salamander. Ja. Salamander uten A.
Er du norsk? Ja. Her er overflytningspapirene mine fra Oslo. Nei, la de ligge. Kristoffer Vigelius Tangstad. Samme navn. Ja, du kan bare kalle meg Kobba. Det gjør alle som jeg ikke liker. Ja. Så det her... Her jeg skal jobbe i 3 måneder. Nei. Så jeg står her, lensmannskontor. Forskjeltet. Ja, den som har regnet på det, den som er god med tall. Jeg sier at Elfjord er den plassen i Norge som har mest antall kvadratmeter per innbygger. Ja, plutselig. Ja, og ja, hils på Rina Kjerringa. Ja, så må du hilse pent da. Hils på han som vandrer uten å ha en kjendis. Han har drept en hest i Oslo, det har vært ikke å vise. Hei. Trevlig å treffe deg. Ja, men så hold kjeft, snakk norsk. Lige med det. Lige med det. Ja, du kan springe ut på kjøkken og koke opp kaffe. Så. Ja. Pastor, du blir fra Finland. Ja, det må jeg si, Kobe. Det var ikke verst. Nei, ikke til den prisen. Da var det ikke så verst. En potetmangel i Nord-Finland. Du kjenner jo sikkert til min situasjon. Så jeg tror at hvis jeg gjør en fantastisk jobb her oppe, så kan det jo hende at jeg ikke får sparken fra de gutta i Oslo. Ja, det skal du tro. At jeg kanskje... Ja,
Beklager, får beholde plassen min i politiet. Kan du ikke gi meg en liten briefing om Helfjord? Ja, som du vet er Helfjord en forholdsvis liten plass. Gjennomsnittsalderen er på 67 år. Vi er den eneste bygda i Norge hvor samtlige røyker. Vi har også høyest antall registrerte tilfeller av kols, uten at jeg tror det har noe direkte sammenheng. Vi har egen lege, tannlege, rørleger, postmann, mekaniker og feier. Han heter Roger. Vi har egen pub, Kjells Kitchen. Her kan du se på nakne damer, du kan drikke deg full, pule og slåss. Eller bare ta familien med ut på en hyggelig søndagsmiddag. Så har vi selve livsnerven i bygda. Fiskebruket Hellfish. Her jobber ca. 60% av innbyggerne i Helfjord. Med filetering, penetrering, rensing av fisk, forsendelse av fisk. Det styres av en svenske ved navn Bosse Nova. Veldig trivelig fyr. Bosse Nova. Vil du se pikken min? Hva sa du? Vil du se kontoret ditt? Beklager, jeg er stort sett vant med at det bare er Rina som er her. Kontoret, ja. Så vi tar de viktige tingene. Det er kun en regel her. Hvis du tar noe fra kjøleskapet, uansett om det er stort eller smått, så lukk igjen kjøleskapet etter det. Hørte du det? Lukk igjen kjøleskapet! Ja. Best at vi tar kvelden. Vi ordner et rom til deg. Det er en stor dag i morgen. Bra. Både bygdas ordfører og bygdas journalist har uttrykt ønske om å snakke med deg. Kjendisen. Ja, det blir ikke mørkt her for denne tiden av året, så jeg har fått kjæringen å henge opp noen gardiner til deg, så du får skjønnhetssøvn din. Og så er det såpass mye asbest i veggene her, at du skal ikke være redd for ikke å ha det varmt nok. Legg deg og sov. Så vask det skittne trynet ditt. Du også? Ja. Ja. Vi får prøve å sove igjen da. Ja.
Skal du bare stå der? Ja, takk. Ja. Mr. Helfjord, I presume? Fuck you. Why? That's why! Det er hyl og rop, og det er ikke et sted. Jeg bare sier i teorien at vi kan ikke ha det ropingen og skrikingen og kloringen hver gang vi til seng. Så godt er det faen ikke. Nei, go away. Gå ut. Men a boys. Men a boys. God morgen. Sitt der. Kom oss og går, ja. Vi skal møte journalisten alltid der. Nei, en ting. Ikke bli skuffet om lokalbefolkningen ikke tar imot dem med åpne armer. De er skeptiske til nye folk, for å si det sånn. Hva er det pult? Kvalmt. Trakt. Nei, kvalmt. Ja, ja, folkens. Byråkraterne sørpå, de har noe bestemt for å sende opp en politimann til oss her oppe i vår lille avkrok. Nå vet vi jo det at vi ikke har noe behov for noe lensmann her oppe, men når de nå har sendt han, så skal vi ta godt imot han. Ikke sant? Ja, da skal jeg få presentere våres nye landsmann, han Salamander. Salamander? Ja. Jeg hører ordføreren dere sier at dere ikke trenger en lensmann her oppe. Det er jeg totalt uenig i. Jeg er av den oppfatningen at absolutt alle drittplasser i Norge, store eller små, trenger en lensmann. For det er... En ting jeg har lært meg, at uansett hvor liten drittplass det er snakk om, så vil det alltid være noe som lurer under overflaten. Så da står det bare å si takk for oppmøtet. Og ikke nøl med å ta kontakt hvis det er noe dere trenger. Det er derfor jeg er her. Takk for oppmerksomheten. Ja, det gikk jo greit. Hei, Johanne. Nei, Salamander. Det er du som er journalisten her. Ja. Så du på en måte du stilte spørsmål på? Jeg har ikke stilt noen spørsmål. Politimann. Full oversikt. Ja. Jeg lurer på om vi kunne ta en kaffe og prate litt. Rett på sak. Det liker jeg. Du er dyktig. Grundig. Hva du synes om Helfjord så langt da? Helfjord? Jeg synes det er... Folk her er veldig omgjengelige. Skriv det.
omgjengelig. Det er gode boforhold. Det er sol. Sola skinner jo hele tiden. Det er jo bra. Det er jeg glad for å være her. Jeg må bare si det med en gang. Det er noe som foregår her. Aline? Ja, jeg vet ikke om det er akkurat det her, men rundt omkring ellers med folkene. Ja, nei, det er vel sånn bygde greier det, Nord-Norge. Vet ikke akkurat det. Det er noe annet rart du ikke merker det. Hei! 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 Ja, så här sitter vår nya polisman. Fint tal du höll tidigare. Det känns tryggt. Det är bra. Ja, och så sitter du här med bygdens egen lilla Nicke Nyfiken. Fantastisk artikel du skrev om den där katten i trädet. Ja. Skål. Ja, jag dricker inte ens det dessvärre. Ja, vad är det för skitsnack? En välkomst skål, kom igen. Ja. Hej. Hej. Ja. Ja. Förlåt, jag har glömt bort att presentera mig. Jag heter Bosse Nova, jag är chef för fiskebruket här i bygden. Oh ja, fiskebruket. Ja, precis, precis. Så går det åt helvete med polisjobbet så kan allt få jobb och skära fisk för er. Ja. Ja. Jo, du förstår att i Hellefjord så håller vi ihop, hjälper varandra. Så ja, får du något problem, vad som helst, så kommer du bara till mig. Okej? Okay? Jag visste det. Du är en smart kille, du fattar på en gång. Bra. Ja, vi ses ju på Hellquiz på fredag, men den här gången kommer du inte att vinna, för jag har tränat. Jag menar, hur kan man veta allting om fotosyntes? Hej, hej, hej. Kylövipen. Kylövipen. Fin fyr. Skriv det. Fin fyr. Är det ku där? Det var fint. Hvis det ikke er noe mer nå, så vil jeg gjerne komme av gårde. Jeg har litt jobb å gjøre. Ok. Jag har inte sett den vita Eiffeltornet. Nej, jag har inte sett Eiffeltornet. Jag har inte kommit upp hit för att hjälpa dig med pusselspillbiten din eller öppna och lukka det där jävla kylskåpet ditt. Jag är för att driva med politiarbete, skjuta folk, lösa mord, mysterier, våldtäkt. Vi är polismän, Kobba. Jag är i vart fall det. Här var den. Är det inte något jag kan göra här då? Särskilt för att du får på något.
Dendrofi. De har sex med trær. Tror du han får flis? Cocktailpølse for skiva. Men det er fint om du gnikker litt på sølvtøyet til å rine mens du sitter. Salmander. Ting ser ikke ut her. Nei vel, hvor du? Jeg mener ting. Det ikke som det ser ut som. Jeg måste preika til deg. Kom til fiskbruket. Kom nu til helfin. Hallo? Preik. Hallo? Hallo?